Ja, da er vi litt tidledig før, altså vi skal nå ha tre ganger frem med foretaksintegrasjon. Det blir lagt ut i form av et, en pdf-fil på 39 sider. Det inkluderer da oppgaver i tillegg til det stoff vi skal gå gjennom. Og så får dere løsninger etter hvert, som vi går gjennom det, og så vil det også der komme en komplett løsningshefte på alle oppgavene etter hverandre. Men dere, så dere får dere på en måte ut etter hvert, og så når vi er ferdige med det her, så vil dere da få, også for dem som da følger på eksternt, eller fjernt, om jeg har sagt, de vil da få det også alle besvarelsene samlet. Men de venter til vi gjennomgang, gått hjem alle tre. I det her vil det også da være en innledningsoppgave nummer 4, som vi da kommer tilbake til, men vil hente fra denne her. Foretaksintegrasjon, hva er det for noe da? Det notatet her blir lagt ut nå, så dere har det til etterpå, tenkte jeg, men jeg la det ikke ut nå, for jeg har ikke tenkt å ha det til nå. Det er egentlig de tre delene som står her, nemlig konsernregnskap, fusjon og noe som heter enkapitalmetoden. Jeg skulle tro at blant de tre begrepene der, så er de to første kjent fra før. Stemmer det? Hørt om konsern, sant? Og hørt om fusjon, men kanskje ikke om enkapitalmetoden. Det er en sånn spesialgreie da, knyttet til, når vi eier noen. En, ikke hele selskap, men deler av et selskap. Vi skal komme tilbake til det. Fusjon, har dere hørt om? Norges historiens største fusjon, hva var det? Skulle jeg tro, uten at jeg er helt sikker da, men det var nok Statoil og Hydro, eller Norsk Hydro, eller oljedivisjonen i Norsk Hydro, når de slo seg sammen for noen år tilbake, så er nok det den største fusjonen som har funnet sted. Så det skal vi se litt på hva er for noe. Men det er ikke så vanskelig tema egentlig. Relativt. Men dere skal lære hvordan det gjøres rent teknisk, hvordan vi gjør det her. Men det vanskeligste med en fusjon, det er å bli enig om verdiforholdet mellom det. Altså en fusjon er jo at du kommer med ditt selskap, og jeg kommer med mitt selskap, og så kjører vi dette inn i et fellesselskap. Men det store problemet er jo da, hvor mye skal du eie, og hvor mye skal jeg eie? Og det avhenger av verdsettelsen av mitt selskap og ditt selskap i forhold til hverandre. Det er det som er vanskelig. Det skal ikke dere lære så mye av her. Det lærer dere litt av det andre kurset som heter verdsettelse. Mens her skal dere lære mer teknikk av hvordan vi da gjør det her for å få dette her sammen. Så jeg har gjennomført en del sånne fusjoner også i forhold til i virkeligheten. Det som er en utfordring der er jo mer fusjonspapirer da. Det er juridisk mølle for å si sånn, altså må gå gjennom en del ting. Konsernregnskap da? Konsernregnskap, hva er det for noe? Tenkte jeg skulle få tak i regnskapet til Glamox og se om det var mange konsernregnskap. Mange datterselskap, mange selskap i sitt konsern, det har de nok. De har en del datterselskap i Finland og produksjonsselskap her og der. Statoil og sånn har det også. Skal vi se på en liten case knyttet til, altså, hva består en fusjon eller sånn konsern av da? Jo, hvis vi nå tenker oss at vi har 100%, at vi har et datterselskap, DAS, bare slik at dere skjønner hva konsernet, jeg synes alltid greit å innlede liksom med det. Du har et datterselskap, de har sitt eget regnskap, og så har du et morselskap, som eier datteren 100%. Det vi gjør når vi ser på et konsern, og du kan si at regnskapet her nå vil jo være det som skjer innenfor veggene til mora, innenfor veggene til datter. Når vi da lager konsernregnskap, så setter vi veggene rundt begge to, og så ser vi hvordan ser regnskapet ut da, hvis vi på en måte ikke bryr oss mye om det som skjer innenfor de to her, men det som skjer hvis vi setter veggen rundt alle sammen, og kanskje flere datterselskap. Og i noen tilfeller, altså det konsernregnskapet som brukes av for eksempel regnskapsanalytikere og sånn, for de lurer jo på hvordan det går med hele selskapet, ikke hvordan det går med morselskapet nødvendigvis. Morselskapet kan være ganske lite det. Det kan være et holdingsselskap, nesten ingen aktivitet. Det er konsernet som er interessant å se på. I Norwegian, som vi skal se på den andre kursen senere, der er faktisk det er sånn at morselskapet utgjør 90% av hele konsernet. Så der er ikke noe særlig stor forskjell mellom mor og konsern. Men i noen tilfeller så kan det være stor forskjell
Morselskapsregnskapet kanskje ikke interessant, det er hele konsernregnskapet som interessant. Hvordan går det ikke bare med eieren, men hvordan går det med hele konsernet vårt? Alle de selskapene vi har rundt omkring i verden. Statoil for eksempel, da, etter hvert så vil jo, altså det klart at de er fortsatt store på norsk sokkel, og mye av inntektene de har skjedd herfra. Men klart at de har jo sikkert dotterselskap i forskjellige rundt omkring. Som også, altså du kan ikke bare vurdere Statoil ut fra aktiviteten til Statoil Norge AS, ASA eller hva det heter. Men du må se på hele konsernet, hvordan det går med prosjektet i Afrika og andre. Til med skifersandutvinning, ikke i Kanada. Altså du må se for å se hele greia. Derfor lages det et konsern. For å få et bilde av selskapet, så må vi se på hele konsernet. Skal vi ta et lite eksempel? Skal vi ta et lite eksempel her nå? For at vi må se på, det blir et annet måte å se på. Tenk deg at datter kjøper bare A for 100, selg den videre til mor for 125, og mor selger den ut for 175. Det var A. Ok. Vare B er akkurat likadan. Kjøpes inn i datter. Selg til akkurat samme prisen. 125. Men den er ikke solgt ut enda. Den er fortsatt på lagret til mor. Er du med på den? Hva er resultatet i datter? Hva er det bokførte resultatet i datter? Helt korrekt, det er 50. Gevinst 25 på den varen, og 25 på den. Resultatet i datter er 50. Hvor mye er resultatet i mor? Det er også, ja, 25? 50, ja. For at de har kjøpt en vare for 125, solgt for 175, har en gevinst på 50. Derfor altså, jeg har lagt opp til sånn at det skal være en annen gevinst ut enn i første leddet. Ok? Dette kaller vi dette regnskapet for dem separat, det kalles gjerne for selskapsregnskapet. Sum i selskapsregnskap til dem to er det 100. Hva er resultatet i konsernet? Vi kaller det K. Hva er resultatet i konsernet? Hva er resultatet i konsernet? Hundre? Ja, du er inne på noe, men det du må huske er at de 100 er jo fortsatt i lagret. De har ikke tatt noe på det. Det ligger fortsatt her. Ja, det er korrekt. De har tjent 75. Konsernet, for du kan si, hvis du ser med konsernets øyne, så er to varestrømmer inn. Men den ene stopper jo der, den ligger der enda. Så den eneste konsernet har tjent på, det er jo den vare A, som av konsernet kjøpt for 100. Og av konsernet er solgt for 175. Det vil si konsernregnskapet, resultatet i konsernet er 75. Ser du hva den? Så vi har en korreksjon. Dette er det vi kaller for en eliminering. På en måte at vi må drive og eliminere for interne gevinster. Hvor mye, den vare B, hvor ligger den her nå? Ja, den ligger hos mor, den ligger her en plass.
ligger her. Hvor mye den bokførte i regnskapet til mor? Ja, det korrekt. Anskaffelseskosten på 125. Hva anskaffelseskosten på konsernet for den samme vara? 100. Der har du motposten. Det på en måte, du kan si at vi skal lære teknikker på det her, men du kan si at det der ligger på en måte at her har du et resultat på 100, hvis du summerer de to konsernregnskapene, og så vet du at konsernresultatet er 75. Så vi må gjøre en eller annen eliminering, en korreksjon her, og lære oss teknikker å gjøre dette på, for å få dette ned til å bli 75 i konsernregnskapet. Nå sa jeg at det var en vare, da. Ja. Nei, altså, nei, men... Ja, altså, du tenker på det forhold til 5, 8 og sånn? Ja. Ja, men da... Jo, men... Ja, det gjelder for konsern nå. Altså, hvis den varen her nå... Hvis dette var en aksje, da. Børsnoterte aksje, som plutselig var verdt 140, bare for å ta det. Så, så vil det være en korreksjon som har skjedd i morselskapet, og som også gjelder for konsernet. For da har jo konsernet hatt en urealisert gevinst. Mor har hatt det, og den er bokført hos mor, og da slipper du å korrigere for det, og da vil også konsernet automatisk få det. Ja. Så poenget er at her nå, på en måte, at det er gjort resultatføringer i selskapsregnskapet, som er ulik den betraktningen du gjør, sett fra konsernhold. Og derfor er det innmari sånn visuelt på en måte lurt å tenke seg at du, når du skal lage regnskapet, så setter du vegger utenpå de to selskapene. Og det er litt av det, dette her er litt av det konsernregnskap går ut på. Har vi konsernregnskapsplikt? Ja, har vi et spørsmål? Ja. Jo. Ja, da er du jo midt i det politiske, nemlig dette med armlenge, altså transaksjoner, altså armlenges avstand. På en måte at den, altså det som man kan gjøre, det er at man, det er interessant at du sier akkurat det her nå, for det er noe som er på gang, som vi diskuterte med en, som er litt interessant da. Altså det du kan gjøre, hvis du har et Norge, skattes du høyt, har et kjemperesultat i Norge, og så skattes du lavt i et annet land, og så kan du på en måte tenke at du kjører en del kostnader fra andre landet inn, eller inntekter fra andre landet da, som en kostnad i Norge, så overfører du, får du en resultat i Norge, så får du, hvor det er høy skatt, og så får du opp resultatet i det andre landet, der det er lav skatt. Og nå er det, altså, poenget er at hvordan kan man gjøre dette? Altså, og det man kan gjøre det på, det er en overprising da, sant? Av for eksempel varer. Og det man snakker om nå, jeg bare hørte nå at det snakker om på en måte å legge på en grense på renteberegning. Da. Du kan jo også for eksempel ta inn med høy rente på lån for å få ned resultatet i Norge og opp i det andre i mottakerlandet. Da. Men nå skjønte jeg at det skulle bli noen grenser nå for rente som kan beregnes på sånne mellomhver. Da. Og dette, skattemyndighetene er jo, har jo dette i fokus. For at det er på en måte manipulering. Og derfor så kommer det opp nå et forslag om at det skal bli nye regler internasjonalt på renta mellom seg selskapene. Men hva gjør du da? Ja, hvis vi ikke får ta overpris på rente, så tar vi heller overpris på varesalg da. Sånn at det bare forflytter lenger opp på et annet element da. Og det snakker om er jo på en måte at du skal ha en pris som tilsvarer armlengdes avstand, altså som om det var helt uavhengige parter. Ja. Så dette er fokus da, og dette er jo det myndighetene har vært opptatt av lenge. Nettopp sånne... triksing med sånne med transaksjon på en måte. Er det kreativt da, så kan du jo bare på slutten si at ok, vi har et overskudd på 100 milliarder, det må vi få ned i 20 milliarder. Så skriver du bare et administrasjonshonorar, 80 milliarder, sender regning. Altså sånn, i det ytterpunktet da. Altså at du bare sender sånn administrasjonskostnader, og så på en måte får det på en måte. Internt i Norge da, underskudd fra et selskap du har mot et overskudd til et annet selskap, da har du noe som heter konsernbidrag, som er fullt lovlig. Jeg har hørt begrepet konsernbidrag, sant? I stedet for at ene selskapet går med 100 millioner i overskudd, og så er et selskap som går med 60 millioner underskudd, så kan du da gi et konsernbidrag på 60 millioner, og så blir
gevinsten i det selskapet med overskudd, kun 40 millioner. Men det visse regler, da, men dere skjønner prinsippet, og det tillatt gjort. Det heter jo konsernbidrag innenfor konsern, mellom konsernene. Og det fullt lovlig, altså. Det er jo for det, men det skjer innenfor samme land, da, for å si det sånn. Men ellers så har du jo også i forhold til land, selskap i utlandet, sånn, så har du sånne, en del problemstillinger også knyttet til sånn valutaomregning og sånne ting. Da. Det ja, jeg vet ikke om jeg skal si så mye for åpent mikrofon, men jeg husker når vi drev og skulle lage konsernregnskap i et selskap en gang, så har du alltid en sånn differanse på slutten. Altså, du har kontroll på det meste, og så er det et eller annet. Da er det en sånn omregningsdifferanse. Så da snakker man om å plugge. Du bare finner en plass å føre det bort. Da. Det her er 20 år siden, da, så jeg tror ikke, oh, nei. Nei, det var ikke så ille, men du får en del sånne differanser. Men ellers så er det jo sånn at vi skal vise litt konsolidering, som det heter, hvordan du lager sånne regnskap. Og da er det jo akkurat samme prinsippet, dessverre, som i regnskapsføringen for øvrig, debet og kredit, og du kan sy det ihop. Så det vi skal gjøre her, det er på en måte konsernregnskapsbiten av det her, det er jo egentlig å få forståelse for sånne ting, og så en metode for å gjøre det. Men det er på en måte utgangspunktet er at du skal prøve å se dette fra konsernets side. Og da må du eliminere en del interne fortjenester, blant annet interne transaksjoner. Det er klart også hvis for eksempel datter nå gir et utbytte til sant, et godt overskudd, gir et utbytte til mor, så er ikke det noe inntekt for konsernet, sant? Det er jo, og den typen må jo elimineres, for det er jo bare internt. Det er bare en inntekt, men den står i regnskapet til mor som en finansinntekt, mottatt utbytte. Men den må vi da eliminere, for det er jo ikke noe inntekt for konsernet. Det er bare en overførsel innenfor konsernet, og sånne ting. Så vi skal lære litt teknikker på det her. Må alle lage konsernregnskap da? Dere har hørt om små selskap, sant? Definisjonen av det står vel i paragraf 1-6 eller noe sånt. Små selskap slipp å gjøre det. Andre selskap må gjøre det. Jeg driver litt med regnskapsføring på å si. Et investeringsselskap kan tro bli glad når en regel kom. For tidligere var det sånn at også små selskap måtte lage konsernregnskap. Og satt der og lage konsernregnskap og brukte mye tid på det til ingen som laste. Og nå kom den regelen at små selskap slipp å lage konsernregnskap. Men andre må gjøre det. Og det er jo da sånn at det er et ganske informativt selskap, regnskap, slik at det på en måte det er stort behov for det. Det er jo som analytikere, de ser jo på det er jo konsernregnskapet de bruker når de analyserer regnskap. Da. Ja, har vi reglene til her da? Det har vi selv sagt. Vi skal bare se litt på de reglene, vi skal ikke holde på så lenge. Men skjønner dere litt, det er dette som er den første delen. Altså konsernregnskapsdelen, at vi på en måte, vi har et datterselskap, vi har et morselskap, så lager vi starter med summen av de to regnskapene, det kalles for summeregnskapet, men så må vi gjøre eliminering av sånne interne transaksjoner, som gjør på en måte at det blir et annet syn når vi ser på konsernet, enn når vi ser på, vi kan ikke bare summere de to her blindt, det kunne vi ha gjort hvis de ikke hadde noe å se mellom å gjøre i hele tatt. Så kunne vi egentlig bare summert alle selskapene og sagt at dette her er konsernregnskapet, men ser jo ofte sånn at de har transaksjoner å se imellom. Vanligvis er det jo det, og derfor så må det da lage seg konsernregnskap. Og vi må lære litt teknikker på det. Vi skal se på det etter hvert. Men spørsmålet var, har dere vært borte i det her før? Definisjonen på en konsern, hvem er konsernregnskap? Eller konsernselskap? Jo, et konsern er to eller flere rettslige selvstendige selskap som reelt utgjør en økonomisk enhet ved at selskapet har bestemmende innflytelse over ett eller flere andre selskaper. Det kontrollerende selskapet kan styre alt selskapet som en organisatorisk enhet. Kan skje enten ved stifte et nytt selskap eller ved oppkjøp av et etablert selskap. Dere husker sikkert en del av dere at Sparebank Midt-Norge kjøpte Romsdals Fellesbank for noen år tilbake. Da var det først et oppkjøp, og så ble de da etter hvert fusjonert inn i. Og det innebar artig med sånne fusjoner. Når Statoil fusjonerte med Hydro, det blir litt på siden her nå, men det er ganske morsomt. Når Statoil fusjonerte med Hydro, så hette jo Statoil lenge Statoil Hydro. Husker dere det?
Ja, og det skulle, nei, hydronavnet skulle være her for evig alltid. Hva heter det i dag? Statoil. Altså, det var sånn det. Altså, du kan si det gjerne sånn. Så heter det en stund, og så forsvinner andre navnet. Hvem er det som tjener på det her? Det sånn som driver med reklameplakater og altså sånne reklameskilt og sånn. For det koster jo en uhormelig mengde av de å re-namne alle salerne rundt omkring. Samme skjedde med Sparbanken Midt-Norge når de kjøpte Romsdal Fellesbank. Jo da, det skulle hete SMN Romsdal Fellesbank. SMN Romsdal Fellesbank. Hva heter det nå? SMN. Dette, det gjentar seg. Ja, navnet skal beholdes. Det er alltid sånn i fusjonsforhandlingene, og så etter en stund forsvinner. Men, bare sånn digresjon da. Men hva er lovens definisjon? Det er, der har vi en klar regel også. Morselskap utgjør sammen med datterselskap, eller datterselskaper et konsern. Men hva er datterselskap da? Normalt, altså her står det litt om hva, at du skal ha flertall av stemmene. Og du kan si normalt, så vil det si at du har en eierandel over 50. Ikke 50,00, men 50,01. Altså på en måte at du har flertall. Så alle selskap som du eier mer enn 50% i, skal være med i konsernregnskapet. Men så sier dere, det var interessant. Men gitt nå at vi bare eier 60% av datter da, og så andre eier da, eier 40%. Vi kan ikke da ta med hele datteren likevel. Hva tror dere vi kaller dem 40%? Minoritet, sant? Det var det vi ville si. En minoritet. Minoritetsinteresse. Ja, men skal vi da bare ta med 60% av regnskapet? Det her er viktig også, for det her er sånn prinsipielt viktig. Skal vi da bare ta 100% av mor, og så 60% av datteren? Nei, det vi gjør, vi tar med 100% av datter også. Men så holder vi dem 40% for seg selv. Vi skiller ut den 40% til slutt. Men vi summerer først hele datteren, og så får vi et konsernregnskap, og så får vi herav til minoritet, minoritetsinteressene, og så har vi også som en egen post i balansen, minoritetsinteressene. Er du ikke med på den? Så det er viktig her at dere skjønner at vi plusser på mor pluss 100% av datter, men så holder vi dem 40% for seg selv, slik at vi ikke tar med dem egentlig vår andel, men vi tar med konsernregnskapet 100%, men vi trekker ut minoritetens andel. Og det er faktisk det heter. Så i stedet for 100 pluss 60, så har vi 100 pluss 100 minus 40. Altså, rent teknisk hvordan vi gjør det. Men her har vi definisjon, større enn 5%. Det er definisjonen. Og så kommer da hvem må da føre konsernregnskap? Jo, og da står det for et morselskap som da har aksjer i et datter, består årsregnskapet av selskapsregnskapet og konsernregnskapet. Konsernregnskapet skal omfatte morselskap og alle datterselskapene. Mors to regnskap, altså hvis du er konsern, så har du da to regnskap i det ene. Du har selskapsregnskapet og du har konsernregnskapet. Avgifte to revisjonsberetninger, dere som skal ta revisjon. Nei, det avgifte en fellesberetning. Men der sier du at det her gjelder morselskapet med et resultat sånn og sånn, og konsernregnskapet med et sånn og sånn. Så det avgifte en fellesberetning for begge to. Og det er en litt annen revisjonsberetning enn bare et enkelt. Ja, skal vi se på vurderingsreglene for oppkjøpstransaksjon, og vi kjøper opp hvordan det skal gjøres. Så hvis dere da kjøper eller ser et regnskap til et konsern, så er det mye mer SIA. Flere SIA enn bare et rent selskap uten konsern. Jeg bare står og tenker på om, ja, vi skal jo bruke Norwegian litt i verdselskurset, men vi kunne også tatt med og vise dere. Vi skal se på den neste om vi kanskje kan tatt med og vise dere litt regnskapet til, og brukte regnskapet til Norwegian litt her da, et utdrag av det, så dere ser litt på hva det her går ut på, så dere har sett et regnskap da. Ellers er jo regnskapene, det er innmari lett å gå på nett og hente ut seg her.
Noen har jo regnskapet sine åpent på nettet. Og hvis ikke, så koster det 80 kroner å få det fra Brønnøysund eller noe sånt. Og hvis ikke, så kan dere gå på PureHelp og få et utdrag gratis. Det kjenner dere til fra før, gjør ikke? Hvis du ikke er nysgjerrig på et eller annet selskap, så er bare gå på purehelp.no og skriv inn selskapets navn, så får dere mest sentrale regnskapsinformasjon. Ikke komplett, men utdrag av det. Ja, skal vi se, da tror jeg holder dette der for i dag, vi skal bare se litt på, på forelesningsplaner, ja, detaljert. Videre fremover nå. Der har vi. For nå har jeg tenkt på, ok, jeg skal legge ut et program til dere nå på etterpå. Ja, det er ingen tiloppgave nå til av det som bekymrer meg selv. At ikke man kan tiloppgave til Solstaden. Men det får vi bare le med da, den gangen. For dere skal ha tiloppgave neste gang etter. Det blir ingen tiloppgave til torsdagen. Dere har to innleveringsoppgaver nå, eller tre faktisk. Og så skal jeg prøve å legge ut et program for det vi skal gå igjen på mandagen. Skal jeg prøve å legge ut noe før jeg stikker i dag. Ja, ok.